dass sie erst düsen lassen und wieder weiter. Trålhallene vi har brukes til å gjøre den ekkomengden om til et antall fisk, avhengig av størrelse og art. Og samtidig så observerer vi aldersfordeling, kjønnsfordeling, hvor langt de har kommet i gyting og så videre. Så det et ganske sammensatt bilde. Har relativt korte hal, og det ideelle for oss å få en 5, 6, 700 kilo torsk. Så av og til må vi taue noen minutter, noen ganger kanskje bare ett minutt. Slik at tråden bare så vidt når til bunnen, i en flytetrål også veldig kort tid.